Litteraturen i siste halvdel av 1800-tallet, del 3, naturalismen, 1880-åra i Norge. Denne delen er da del nummer 3. Vi har tidligere sett på poetisk realisme, og vi har sett på realisme i del 1 og del 2. Nå må jeg gjenta, kanskje til det kjedsommelige, at det er selvfølgelig ikke sånn at perioder bare bråstopper eller bråstarter, men at de må ses i sammenheng med hverandre. Det som er viktig når vi periodiserer litteraturhistorien, er jo å si noe om de generelle og de viktigste tendensene. Realismen og naturalismen er to perioder som henger veldig tett sammen, og som må ses i sammenheng. Og det kan være en fordel å se del nummer 2 i sammenheng med denne delen. Mens du ser på filmen, så vil jeg at du skal ha et par fokus, og det ene skal være å høre etter hva er det som kjennetegner naturalismen, og hvilke likheter og ulikheter har vi mellom realismen og naturalismen. Naturalismen er en litterær retning som oppstår i Frankrike rundt 1870-åra, men som kommer til Norge i 1880-åra. Vi henger alltid litt etter. Naturalismen kan kalles en slags videreføring eller en variant av realismen. For eksempel som realismens forfattere, altså Ibsen og Kielland, så var man opptatt av å problematisere og sette problemer i samfunnet under debatt. Det ville man gjøre på en så realistisk måte som mulig. Men mens den realistiske litteraturen prøvde, eller hadde en tanke da, om at hvis du bare åpna øynene, hvis du visste fram problemene i samfunnet, så gikk det an å gjøre noe med det, så folk kunne forandre seg, så er naturalistene mye mer deterministiske. Det vil si at de har et syn på virkeligheten som sier at det er vanskelig å gjøre noe med situasjonen sin. Er du født fattig, så kommer du til å dø fattig, for eksempel. Realistene de tar utgangspunkt i borgerskapet, altså den øvre middelklassen, mens naturalistene de skildrer ofte mer fattigslige, usle sidene ved samfunnet. Realistene skriver jo virkelighetsnært, realistisk, altså mimetisk. Det gjør også naturalistene, men naturalistene er mye mer opptatt av detaljer, og ofte de her grimme, stygge detaljene som igjen gjenspeiler av skyggesiden av samfunnet. Per Thomas Andersen han advarer litt i sin litteraturhistorie om å lage de her veldig tydelige skillene mellom naturalismen og realismen, men at det er perioder som henger tett sammen og som har veldig mange likheter. Erik Werenskiold malte maleriet «En bondebegravelse» i 1885. Det vakte stor begeistring og er regnet som et av hovedverkene innenfor norsk kunst. Og her ser vi hvordan naturalistene forsøkte å fremstille virkeligheten så naturtro, så realistisk, det er nesten fotografisk som mulig. Bildet her viser også en viktig del av naturalistenes program, nemlig at sannhet skal utfordre skjønnheten som ideal i kunsten. Her ser vi da en fattig bondebegravelse. Det er ikke veldig mange mennesker, det er bare én kvinne. Det er ikke engang en ordentlig prest. Det kan vi se på pinnen som så stukket ned i graven. Den var et sånt tegn på at det ikke hadde vært noen prest der og kastet på vigsla jord. Graverne er svette, det er varmt. Man kan undre seg hvem er det som ligger i den grava egentlig. Det man kan se er at her er det er ikke noe jålete oppstilling, det er ikke noen forskjønning av virkeligheten. Det er mer det her dystre, grimme naturtro. Christian Krohg, som jo var en viktig kunstner og figur i denne perioden, og en del av Christiania-bohemen, som var en gjeng med kunstnere som levde litt sånn, ja, det var nesten litt sånn hippie-aktig, med frie forhold og nesten sex, drugs and rock'n'roll. Det vi ser bildet av her er jo Albertine, som vi med en gang skjønner er den unge jenta som står og kikker forsiktig ned i gulvet.
Hun står utenfor politilegens dør og venter på å bli undersøkt. De andre kvinnene som står i rommet er prostituerte og har en helt annen holdning og er mye mer vampet og vulgære, kan vi se. Igjen så ser vi detaljrikdommen. Det bildet her er enormt stort. Hvis du har vært på Nasjonalgalleriet og sett det, så er du, da vet du at de figurene her er nesten som i ekte størrelse. Altså når du står og ser på det bildet, så føles det ut som om du er inne i rommet. Krog, han skriver jo også en roman om Albertine, og den ble faktisk beslaglagt dagen etter at den ble utgitt i 1886. Fordi i den så kritiserer Krog den offentlige prostitusjonen. Og Albertine er den fattige syjenta som vi ser her, som blir misbrukt av en politimann og som derfor ender opp som prostituert. Kampen for tilværelsen er et annet kjent maleri som Christian Krog har lagd, som også er et stort maleri som henger inne på Nasjonalgalleriet. Her ser vi kvinner og barn, fattige. Vi ser detaljene i de fattige klærne, i kurvene, som står og slåss om noen smuler med brød. Det bildet viser faktisk utdeling av brød til fattige i Kristiania. Bildet er detaljert, naturtro, og det er iskaldt på alle vis. Ok, da håper jeg at disse bildene har gitt deg et lite inntrykk av hva naturalismen handler om. Hvis vi nå går over til å se litt mer på de litterære tendensene, som jo egentlig er vårt hovedfokus, så må vi si litt om Émile Zola. Émile Zola var en fransk forfatter som fikk stor betydning for utviklingen av den realistiske og naturalistiske litteraturen i Europa. Han var darwinist, og det vil si at han så på mennesket som et biologisk vesen som var styrt av arv og miljø. Og han var også determinist. Hvis det er ett begrep du bør huske fra naturalismen, så er det determinisme. I det ligger det en tanke om at alles skjebne er forutbestemt, altså determinert. Det er ikke så mye du kan gjøre for å forandre på din egen situasjon. Er du født sånn, så blir du sånn. Han var også påvirket av positivismen, som realistene også var generelt. Og positivismen er jo denne vitenskapelige tankegangen om at man skal kunne undersøke, man skal kunne knekke ting fra hverandre, man skal kunne se det som er sant og det som er virkelig. Zola utviklet et naturalistisk program for kunsten som sa at litteratur skal skildre menneskelivet mest mulig detaljert. Det skal være objektivt, nøytralt, det skal være nesten som om du er i et laboratorium og undersøker noe vitenskapelig. Vise at arv og miljø er sterkere enn viljen, være samfunns- og problemorientert, og da selvfølgelig realistisk. Hvis vi ser på denne tabellen her, den har jeg hentet fra Panorama VG3. Den sier litt om likheter og ulikheter mellom realisme og naturalisme. Synet på virkeligheten er det samme i realismen og naturalismen, altså en tro på at sann og objektiv skildring er mulig. De har også begge et positivistisk syn på tilværelsen. Vi kan bare vite noe om den sansbare virkeligheten. Når det gjelder menneskesyn og individets frihet, så er kanskje det en av de store forskjellene mellom de to retningene. Realismen har en tro på den frie vilje og individets valgmulighet. Mennesket er et subjekt, og når du er et subjekt, så betyr det at du har mulighet til å gjøre endringer, til å bestemme over deg selv. Så mennesket er et subjekt som kan forstå og beherske samfunnslovene, altså et prinsipp om rasjonalisme. Naturalistene derimot har det her deterministiske, pessimistiske. Arv og miljø er sterkere enn viljen til å gjøre endringer. Mennesket er et objekt, og et objekt er jo noe som bare kan bli flyttet rundt, som er styrt av biologiske drifter og materielle lover. Kan vanskelig endre sin egen livssituasjon. Når det gjelder hva man var opptatt av å skrive om, så var realistene samfunnsorienterte, men de la vekt på, som jeg sa innledningsvis, borgernes problemer innenfor familie, ekteskap, forretningsliv, skole, religion, og så videre. Naturalistene var også samfunns- og problemorientert, men med vekt på fattigdom
og livets mørke sider. Ofte tematisering av seksualitet og død, som vi har sett i bildene vi så på i maleriene. Skrivemåten er den realistiske skrivemåten er realistisk, men utvelgende. Altså man er på jakt etter det typiske og det karakteristiske. Hovedpersonene er ofte typer, det vil si at det ikke nødvendigvis komplekse sammensatte individer, men mer representanter for en holdning eller for et problem. Naturalistiske skrivemåten er også realistisk, men veldig detaljrik og dokumentaristisk, altså alt skal dokumenteres. Og hovedpersonene er ofte tragiske karakterer, det vil si sammensatte individer, som er styrt av skjebnen sin. Noen forfattere, som vi nevnte også i forbindelse med realismen, er jo da noen realistiske forfattere, er Dickens, Hugo, Tolstoy, Alexander Kielland og selvfølgelig Henrik Ibsen i hans samtidsdramaer. Noen store kjente naturalistiske forfattere er Emil Zola, Amalie Skram, Christian Krohg og Hans Jæger. Både realismen og naturalismen holder seg i stor grad til sjangrene drama, roman og novelle. Vi kan se på et konkret eksempel, en sammenligning mellom Nora, en realistisk hovedperson, og Oline, en naturalistisk hovedperson. Nora er jo hovedpersonen i Henrik Ibsens Dukkehjem. Hun forlater jo mann og barn for å leve et liv i tråd med egne idealer. Altså Ibsen lar leseren tro på at forandring og frigjøring er mulig. Det kan vi se eksempel på i replikkene som kommer helt til sisten, det er rett før Nora går ut døra. Helmer sier, du taler som et barn, du forstår ikke det samfunnet du lever i. Og Nora svarer, nei, det gjør jeg ikke, men nå vil jeg sette meg inn i det. Jeg må se og komme etter hvem som har rett, samfunnet eller jeg. Altså her ligger det implicit en tanke om at Nora må selv finne ut, må selv skape sin plass i verden, finne ut av sannheten. Skrams Oline, som jo er en fattig stakkar, har levd et hardt liv preget av alkoholisme, og hun får aldri noen ny start. Tvert om, når sønnen hennes, Vesle Gabriel, dør, så dras også mannen hennes, Sjur Gabriel, inn i den samme elendigheten. Og romanens berømte avslutning er jo, fra den dagen drakk både mann og kone på Hellemyren. Så her blir de, og de blir i elendigheten. Amalie Skram er jo kanskje den mest kjente norske naturalisten, og den vi skal konsentrere oss om i voksenopplæringen. Hun er også en av våre mest kjente kvinnelige forfattere. Skram var en gjennomført naturalist. Hun skrev om viktige emner som fattigdom, ekteskap, barndom, kvinnenes stilling, hadde det her deterministiske livssynet, men fremdeles et slags håp da, i neste kjærligheten. Noen sentrale verk er Constance Ring, Lucy, Fru Ines og Forått. Men det er jo Hellemyrsfolket, det her firebindsverket, som står i en særstilling. Det blir regnet som et hovedverk innenfor nordisk naturalisme, og det er her vi da møter Sjur Gabriel og kona Eline og deres etterkommere, og ser hvordan de lever i fattigdom på Strillandet og i Bergen. Karens jul, som er en novelle vi skal jobbe med i voksenopplæringen, er også veldig, veldig kjent, og er en tekst som viser tydelig de naturalistiske trekkene til Amalie Skram, både når det gjelder innhold og form. Ok. Husker du nå, hva kjennetegner realismen? Hva er likheter og ulikheter mellom realisme og naturalisme? Nå er det lurt å stoppe videoen og skrive ned noen stikkord.